Jesus sier sjálfur, ver øynsk fatter av nødjon, kan han ikke skjutja rujje gods. Så vi sant ikke skriva i bøkene her og kan sjálfum. Det er man kan ta seg så som at alle frelst, men Bibelen skiler okken två parstar. Vi drar all og i två parstarna som gånger vi måtte deianum av naturen, men de som takker mot frelsen i Jesus, de er endefødt og frelst og komme. Jeg har fått sitt navn skriva i Lusens bok. Her vi takk der fire, og nå er her etter, og hitja og vi tog døra bare år, lesa og hitja syndru på hva stendur, gloppa ditt nær til disse underfulle bøkar. Røyna vi ikke åhova fyrir henne, tja mennesken som høyra. Så hun er òsni åhova vært, det var det viktigaste vi henne til at hun er året fra at her skapar okkara til okkara. Om hvordan nøyest det er vi kommer til tøyen og blir frelst. Signes av løtene i kvaldøysene herre, og i tøyen om dyrer bare navn. Amen. Vi er kommet til den 12. kapitlen i Dømmerbøksen. Vi hørte om søvn og Jefta sørste kveld. Og ikke ordentlig lio. Det stender her, du vil lese at det er første versene i 12. kapitlet fra 8 til 4. Nå er det Efremittar stender sammen og tar hilt og når etter. Tar satt du i Jefta. Hvor sender du ikke på etter okkon? Ta i to for det bare det. Vi måtte ha 19. Nå skulle vi sette eld av huset og brenne det inne. Men Jefta sværa i tøymon, og menn moiner var du bare det, og ammonittar gink og harst av okkon, ta sendte jeg til kom på, men tid hjelpte meg ikke med dem. Ta jeg så at ånden kommer til hjelpere, var jeg løyvi og færre med ammonittar. Og Herren gav tar, vi hender moiner, hvor vi kommer tid nå løykande med dem her, og vil jeg herje av med. Så savna jeg Jefta av folk til Gilead, og leip av Efraim mittar, og Gileads menn vunno Efraim mittar, tog hadde sagt, tid er rumter ur Efraim, Gilead ligger mitt i Efraim, mitt i Manasseh. Jeg synes det at, som jeg har sagt før, at Dømmerbøksen er en døperbøk å lese. Det gikk ikke utsett for ikke godt. Herren hei fria deg ut av Egyptalandet, først deg i øyemørsene, og givet han en veldig han sier ved Josva, og ta Josva deg så viget deg av løy, og vi kommer ut i Dømmerbøkene, og til en døper sjøv å lese atlanveien i Jøkken. Herren frelste deg etter fer, men deg synte av aktor, og blir vi at litt under for ringkom futjendom. Og her er det så blitt til det at det borger av krutsk. Her ser hukk med og menn her i Efraim kommer løygande i ui mot Jefta, men Jefta vinner sier og Adam. Her kapitlen, han endar så vi at fortelle oss om trutja dømare som det stender holdt stort om, og tar Ibsan, Elon og Abdon. Og det stender ikke nek om tørdømerne, men så kommer vi til den 13. kapitlen, og nå kommer vi til søvn og Samson. Og man være en av de best kjente bibelsøvene som er. Vi kusser med til bøten. Bøten og særlig at dronje og damer vel er at høyre søver om sterske menn. Det er det beste vi tar få. Og dette er omframt av å være en stortlig søve, å fortelle for bøtten, så er dette en merselig søve. Øyla merselig,
Men hese mævren var tross alt, og alt det merslige som fyrir fram i hese frasøkene, så sykja vi til at han var en av Guds utvalgte måneden. Og han stender øysene nevnter i middelen troarhetsjoner og i Hebreerbraun etlo, som mæver som tror av god og tror at Herren kunne hjelpe. Og han fikk oss en hjelp og en undfodland hatt. Jeg skal lese det første versen her, 13, kapittel 13, vers 8, og vi leser det 15 vers. Men Israelsmenn gjør det vi samanleie til å være i egen herrens, og Herren gav det i hentor filistere, og i 40 år. Og i såra bo vi med over av 18-19, han et Manoa. Kona hans var aufruktbør, hon aldri 8 bad. Det åpenberes ångel herrens for kvinnene og sier vi henne, du jo aufruktbør og har aldri 8 bad, men du skal være av baden og jeg sånn, være til tog nå, og drekk ikke vøyn eller sterskan drikk, og et ånge euron. Du nå skal du være av baden og jeg sånn, og reseknøyver må ikke komme høttans være. Du drongren skal være nazireere gods lykka fra møverløyve, og han skal få gongt og frelse Israel ur hånden og filistere. Vi tror ikke også det som møvspøk, og jeg skal ikke lese det kvalt, men det stender i øynene av møvspøkene 4 skrifter om nazireeren, om hvordan det skulle færes eit. Og det er dette som også stender her. Han skal ikke ete hva som helst, og ikke drikke av vin, og han skal ikke klippes. Det som var en Manoa, han fer så a bia til god. Han søker herran, og i hessen her som konan forteller hon, og hon finner vita. Og han bier om at Herren skal sende henne mannen atter, for at han kunne vise dem og løybøyne deg, vi vet en sånn, og vi kunne lese, vi leser fra vers 12, så sier man noe, ta en årtøyene genge ut, hvordan skulle vi ta bedre okken eit vid dronjen? Hva skulle vi gjøre vi han? Nå det som en kom atter. Han kom atter og oppenberes for kone, og kona skundde seg så høym og sier det for mannen, og så fører mævren ut og tog seg ved den her. Ångel herrens svære man noe, kvinnan skal være seg for ødlen og nevnte for henne. Ånke av tog som har vindrena vekser må hun eta. Vin og sterskan drikk må hun ikke drikke. Og ånke eurant må hun eta. Alt det i alle henne skal hun halta. Ta sier man noe ved ångel herrens. Kanst du ikke stekke her? Og sentur så vi kunne gjøre til og et gøydalamp og seta fyr til. Men ångel herrens svære i man noe. Om du så først med stekka, i korsen ikke av mætetøyen. Men jeg vil du gjøre brennjoffer til, så skal du offre det til Herren. Du man nå visste ikke at det var ångel Herrens. Og han gjør så som ångelen sier, og vi leser av 19. vers. Nå tok man nå av gøydalampe og mætoffre, og offre til kletten om Herren, tale at Herren underhenta som man nå av kone hans sau, da i lågen stod oppe, og alt er noen med i himmelen, for ångel herrens opp i altarlåan, og som Manoa og kona hans sau, ta fotlotei til gjerrar og anledes ut. Og vers 4. Kvinnan åtte son, som hun gav navnet Samson, drongren vaks til, og herren signa i han. Og andi herren spyrja i at vi skal av han ut dilal dans, mittlen Sora og Estaol. Vi kjenner alle til at Akvitsund, hvis vi fer ut og i Nødja testamentliga tog, Akvitsund kom hele amten nyer. Han kom nyer og i de 120 tryggvande folkene som var her, som hadde fylt ved Jesus og troa ham. Og så han hele amten kommet inn i alle mennesker som tryggva Kristus. Han tenker bostad, og Jon og Paulus sier at han som ikke har hele amten har ikke god tid. Og så det nu om Nødja Sottmalan. Men om det gamla Sottmalan her i Samsons tog, så var det ikke på tammåten. God har ikke bostad
och några människor så som han gör nu. Men han kom. Det ständer för att anden falla män och kvinnor vi kanske. Men det är ju en männen när man läser om i Gamla testamentet och i hela tiden i Bibeln. Men hela anden fall och dig. Och här som är han är utvald från Gud ur mörlivet till att vara en godsmör. Och anden begynner att virka av han. Og så gjerne leser vi han var akkurat som andre mennesker allukal, som og to. Og han bär seg ikke alltid så rett eit, men Herren brukte han allukal. Han var et utvalgt vittne, og han var en troare når med, tross alt. Da vi kom til 14. kapittel, så hadde vi kunne lese 4 til første versene. I 14. kapittel. Og en av for Samson Timna. Her så han kvinno, og en av døtren for listare. Da han kom efter henne, sier han fægersøyne og møversøyne fra tøy. Jeg så kvinno i Timna, og en av døtren for listare. Henne må tid få meg til gåen. Fæger og møver hans svære hon, og til ånge kvinna med alle døte skilmentøyner, eller i øtlom falsketøyner, som du atler affæra til en avomskåren for listare. Men Samson sier vi fæger så nei, han måste få meg til han og gir gaur vi. Fæger og møver hans visste ikke at dette kom fra Herren, som løyta i høvet til struive filistare. Hesa tøyene var filistare herrar i Israel. Det virker nok så ondtalet, og selv skiljet ikke. Det må jeg si, at Herren akkurat virker på hendamaten, men det stender angstet på Bibelen, at God gjør som han vil, Herren gjør som han vil. Og han god okra skapare som alltid er vere og alltid verur. Han er så lengt omanfyr okkon og okra tenkagang. Det sier Isaias profet Røysen. Mine veier er så lengt omanfyr tikkara veier. At vi ikke mennesker øyra bjøa til at diskutera med god. Det er mange som gjør det. Og mange finnes det at han ikke så, og han ikke så. Og han ikke gjort på tøymon. Men det kunne vi det ikke. God okkar er så større at vi må bodja oss for honom og tilbe han. Dette ser man aktor skriftene hvordan God krever dette her av menneskene. Fær var som er så velkjent med føringar og som nekve føringar bia først kvalt Arne legger seg. Og her sier God som det første fægir okkara, han byr okkom bia, fægir okkara. Tu som er i himmelen, høyla at vi er navntøyt. Han byr, det første han byr menneska til å lovprysa seg. Og så sier han, kom rujtjøtøyt. Det er slik med nå, særlig søgnasene, at kom rujtjøtøyt. Han byr okkom om at rujtjøtøyt skal komme. Det er ikke omtalt oi. Man tanker på hvordan under hesten høymer ned. Vi gleder oss om løyve, og vi gleder oss om at det ganger okkur nøklunta og hempelet. Her var vi alle hava problemer og alle hava sorger og strøy i jøgna henda høym. Så her var vi da lukka nok så hempelet i fargen. Men det har vi hitjar om den okkur. Og øysene vi bjøres ikke færre langer enn langer sjål. Her er en øyelig nei. Mennesker vil ha rakt av silen jeg går ring og ting og eisen i fargen. Og deien er alle steder. Det er ikke alt av Jesus som vil det beste for at vi er okkom. Bia, kom rujtjøt ut. Men atter til Samson, han fær som vilja her, foreldrene færa vi honom til et av stegi, hvordan det var Timna, og av en dreper han en lov, kjem han søva fire her, han dreper en lov. Foreldre vet ikke auto, han er færne sin til søyes, og her kommer en lov etter honom, og han dreper han skreier han sånt og ber en hånd. Og for det teler ikke foreldre om dette.
De färra så till timna och bi om konerna och genterna. Och så färra de höjmaster. Och så gärna heter läsa av 14 kapitel och 15 kapitel. Och så färra det steg efter till timna att nu ska han giftas. Och här är det att han kommer till ett löverej. Han får alltid hitcha ett löverej. Ta sväran att här är bojflor vere och här är den här honan. Han äter så honan han går här. Och han gör för äldre och nöjs. Man säger dem inte kvända vär. Det tisdag fra. Så kommer han till Timna och så giftas de. Men han ber henne gata upp. För tar man som är broar så en nation. Det var 3 domans. Alltid hvis jag minns rätt. Och han ber dem så gatorna upp. Och gatan var det här vi akkurat jag kan säga det. Han säger ur ätaren och kommer efter ur det största kom sökt. Och så ska ta gita vad det är. Jag tar grupplammet, tar kunde inte finna av oss ner. Och han har sagt det att hvis du inte vet så skulle du köpa honom. Kvar att han skulle ge honom en klappning. Och hvis du har gitt så skulle han ge honom ödlom klappningar. Fina klappningar. Detta var det som. Men det har gjort. Tar troa och så ut och konen till ändan och fick henne säga så här. Arjen Tojen var ute och kunde så bera gatan, säga gatan att hon är i smitt. Och Samson blev ytterlor. Han dräp 30 filistare och tog klappningarna från honom. Gav broar så in någon. Sen för han höjmaster. Han var föräldre. Så stände att han kom näkra där 17 i aktor. Och ta han säger i versvärden låt mig släppa in till konungen. Och versvärden säger Iva så jag tog räkan. Jag ger ju att du broar så in i kött. Den öjna. Och han säger så att Hesfen kom till inte se som det riktigt att han gjorde filistaren ilt. Han fängade i 300 revar. Att hälarna att två mot sävan och körde en kintel upp i hela alltså efter ut av honom. Släppte dem i äkraren till filistaren. Och här var en öjlig stamtor och filistaren kom och spurte vad det betydde och det blev sagt att det var tog att han hade givet broarsånen konerna och tar blev så ytterligare att det brände henne och pappa henne inne. Och tar blev Samson och han säger, ber att det inte så ska jag inte binda fri för vad jag hänt med Adikom. Och så bärte han då sjunter och samman ständigt där. Och så genomför han i den här jägg vid Etam. Och tar komma Jodamän, inte mindre än 3000 män till hans herre. Och säger vi han att vars inte är vad filistare är herrar och herrar. Gå ut och görs det till, nu är vi kommande att binda det och göra det i händerna av filistare. Han säger, lova dig mer att det inte dräpa mig. Jag sa det. Det skulle det inte, bara binda det. Så blev han bunten. Och ta i så filistare kom och glädje råpande här och skulle täcka Samson. Ta slöjt han allt sånt som det kunde vara råten draver. Och han fann ett tjolkaböjn och han barde det sånt och dräp 1000 mans. Jag vet att det är sikkert nägmänniskor, särskilt att det är lärdo. Det säger att det passar i huvud. Det är den dumma gamla söver som i gamla testament näkvar av dem. Som ska lustas efter. Men det är inte så. Hända bøgen helt sikkert inblåst av god. Hon kunde inte vara så lös utan hon det, utan hon vet det. Och hända sövan stendur ösne och i gamla testament om Samson.
Men heter evna, det må vi på tjokk fire, at ikke naturlig mennesker kan trykke på at dette her kunne hent naturlig, altså. Ikke medver kan være så sterk. Det er umulig. Jeg tror ikke bare vi kunne slå opp av 15 Mosebok, og vi så ikke at det som skjer, det det samme som vi da ser, at Israel fører en rei hav, vinter blåst i hav i tvei, og Israel var jøkken, og Egypteren drukna. Herren under heltdommen i 40 år, og skrekkvannet slites ikke av bøynen, det gikk her i samt i 40 år, det var ikke handlere tjei på i, og han frelste det fere etter fere, undermålet var vattnet rann ut ur høren kletton, så kom han til Josva, som enda stoppa i solene og månaden. Dette kan ikke mennesker gjøre. Og det var til god vær vi. Vi da ser det her, at det stender, og i Mosebok kapittel 3, her stender at jeg skal sende angel min undan dikon, Levitikon. Og det er det som hender. Og så har vi lyset her, her første Josva-bok hadde det her stender, og det stender nekva sene. Herren iver allar i hjørn. Det er han som er vi her. Tog hente her så uforståelige ting. Og jeg tenkte på at det her verset her, og i 5. Mosebok, i 32. kapitlen, at det her er sånger Moses her. Det er Moses ber fra en sång. 5. Mosebok 32 og 13. vers. Og 31. Hvordan kunne en jakstra 1000 og tvøyre få av 20.000 at halde undan? Om ikke kletter tåra hei seltøyr, og Herren givet har iver. Du kletter tåra er ikke som kletter okkara, her kunne futjendar okkara sjolver vittna. Det er dette som er, og det er her som jeg tanker på, og i samband med Samson særlig. Hvordan kunne tvøyre få, eller øyn, hvordan kan øyn jakstra 1000? Og tvøyre få 20.000. Han hadde undan. Vi da ser at det er Gideon, vi 300 mann, og noen er veldig her, og ikke hvor større han er. Onken våpen, noen kindlum, og noen personer. Det er underverk som Herren gjør for Israel. Tog han har valgt Israel ut, og han skulle vise sina kraft. Måne ikke være at Israel skulle leve opp til dette her, og så skulle det så være en vittnesbord for ære tjauer. Det er alltid man si at det var Guds atlan, vet du. Men det klarer det ikke. Det var så avlutner, og bør så skoft er at enda litt av rikner på disse landen, og det har vært 2000 år ute med den høytningen her. Men nu kommer det etter et lyften og nyheser bøtjen. Vi leser det i Isaias og Jeremias og Ezekiel og henne profeten. Hva skulle hente? Og det henter nu. Og jeg var ferdig nu etter, og det her var sikkert visst nok langt hent som en ontor som henter her. Ingen kan forklare hvordan Israel bestod seg i 1984. Da jeg var kommet inn landet og hinner lov på atar. Da hadde ikke våpen. Ikke forstender hvordan jeg tar vunnet 60 akkurat. Og hvis dere øysene og i 73. Det er nekv uforståelig. Og hvordan blir det til at det ikke lengt siden rikne vekk hjemme. Her en 40 millioner araber og den omtar som heter det. Det bare 5 millioner og ikke så frøtt som Danmark støtte. Jeg har hørt at det bare som Jylland, det var ikke. Jeg har ikke vært her nere. Det er uforståelig, det er et omtor. Men det er være så løs. Vi er og enda han stod i. Nå gonger mot enda han størst. Alt tøyer på at det gonger akkurat som gamla testamentet har sagt. Han så tøyer å lese
og hugsa lutsunder om Daniels bok. Hon veldig skjøt å lese. Og som tror henne. Det nytter ikke å be at de som ikke tryggva. Men de som tryggva Bibelen, og vi som tryggvande, og sier at de var frelst. Og lyses tingene og vakna opp. Ikke til å få opp og gæse på nekra måte, men å være vekjen. Det er alltid man ser alt for løy til. Og viser seg som at vi som tryggvande også nek møyre om etter som her høyre til, inne hos om det som Bibelen avhører oss om. Så lät oss huxa om, kanske inte om oss själv som jag, men huxa om de som kom att han åkom. Att vara en gav firmynd och böjna dem och visa dem och heter öjna så gångt alloj till att hålla sig till skrifterna. Inte bara hålla sig till okkurst, slä av Guds ötta. Det är så nek slå av Guds ötta till. Som lyder vi i roi. Hvis man ikke leser Bibelen og hører hva hun sier, Nya testamentet særlig, så er kjøtt at man lever i akkurat slæge som skal øytas ved å øyta kristendom. Det er bare der høyla av skriftene. Det er støtninger migler, og det er leiber djevelen øyel da i forrige det, og han brukar mennesker til å køyre hette nye, året nye. Det er varlig for de som gjør det, og god gav det venter vi. Men vi skal være atter til. Vi skal være atter til Samson. Det var ikke bare til at han bare tar nye her, men ja, jeg sier det nok, at det var for etter honom. Jo. Han sløyt alt sånt og bare tar ved en tjolkabøyen. Ja. Og 16. kapittel, han er øysene, ja, han er den mest synderlige kapittelen i søvende om Samson. Samson var vøyker for kvinnen, og det første som vi leser om, vi kan lese her fra første vers i 16. kapittelet. Og innenfor Samson til Gaza, her så han skøtje og for inntil henne. Da jeg fått i Gaza frakte at Samson var kommet her, for da jeg lødde seg lur etter honom, vi bor i Porsche, men da hilde seg kvirrer alle nottene, at vi tar skjøtt, og vi skulle stekke en til lyser, da skulle vi drepe han. Samson var nå litt i halva nottene, men av midnatt var han opp, tog i horar bor Porsches, og boar Porsche stølpene, og riktig der opp, sammen vi Porsche slår leie det alt sammen av herren her, og bære til nian av Tind fjallsens, og bort i av Hebron. Og vi leser så ikke mye om hesser som lever lure, men jeg råk med tøyre av å slippe seg lengt vekk. Det er gjørst, hvis jeg var øyne tøym. Bare vi har suttet og hentet ned mannen, hva han gjort. Så gjerne var han gav vi kvinno, og i Sorgdale, hun etter lila. Ta kommer høvdingar filister til henne og søtt og i henne. For han har lokket ut ur honom hva det gjør han så overfor sterskan, og hvordan vi kan få valgt honom. Så vi var bunti og koan, så skulle vi gjeva til 1100 sekler silver kvar. Hes mennene var klare, ble klare iver, og hekta var ikke naturligt. Det som var en styrsten man hei, det var okkur skjerligt, som tar måtte finne til. Og henta kvinnan ble så brukt til det. Hetta var en svikafull kvinna. Og Samson kom i hendene råen. Og det virkelig, man kan si, aurant konefolk. Og en tjokla opp i iveren her og lasta vera gau igjen. Rønte så at troen til inntil han var så mye kjetter av henne at han åpna i syrien og sier han da til at han omkade det gjørst. Men han sier til at hvis du klipper har i av meg, så vil jeg som kvann går andre. Det var kjøtt at hun
säger detta för filistaren och hon fick roran och blond i fängelnasar och klippte allt av varje av. Och jag skulle ha så seklar. Det ständer att penka Karlo i roten till allt ilt. Det öjde människorna kvar and bara för att få några pengar. Men så gör det enda kvinnan. Hon snutte Samson. Och Samson fick en öjla ringan ända. Tar tåg och han så. Han måste också säga ständigt att han vaknade. Vi läser att det är 20 vers i 16 kapitlet. Nu säger hon Dalila. Filistare och atar Samson. Ta vakna i han och huxa i. Hvor skal släppa dessa affärerna som avor. Och sluta med läsa. Men så ständer det här. Men han visste inte att Herren var vidgen från. Herren var vidgen från. Då tog han. Nu är han inte mentor. Han är som öll annor. Då Herren är vidgen från. Då stunk och egen ut ur honom. Kort han i fängelse av Malakat. Här stod han i Vårdskosslunche och Malakat blindur i fängelse. Men det ständer det här för att växa. Så för filisterne til en tøyvagingen halta en øyla varsla for godsøynen. Og ta førder et Samson, og hadde han stamtande her i middelsøynen til å halda han for spott. Men Samson har funnet jo til at han var kunnet standa i middelen, boar der berande søylenar av husen. Og da stender at han bad dronjen som anser etser, han sier, släpp meg den låt, og så er jeg stia med. Jeg så mævra av standa. Också med till och det ständer inte med. Också med till det är ständigt så skrivet. Det är så svärt att han var mævr. Eller han lastade vid mævr och skulle behandla sin näts ner. Och drångre släppte hon. Och han röpte till god om att göra sig med i öjna för attor. Och så tog han och spätte av båda söjlerna och kortet där kvans över vägen. Och tar gå efter. Och huset räpplade ner i han. Og alt folk. Og da stender at Samson drep i deg så i noen møyre folk innan de driper i sånn alt så slå ut. Ja, det man kan säga, det er nok så omtalet, det som gamla testamentet sier fra. Men så løs vi ta døv, det var meg krutsk, og Herren han hjelpte sånne folket vi at han hatt vi at lette oss skikre i fudgen og sånn. Vi står øtta hos han. Men det er det som dømer av bøkken viser dere at det gjør det ikke, men ikke. Tar blir vi av vujtja av. Det viser som at börja för en dömare var färre så begynte att det var gal. Och jag hade hetta viser okkun konstutningar mycket av idéer som tryggvande ljus era löjene. Vi tog bete och bärgas inte vi stod om vapnen. Men vi bärgas vi andalig om vapnen och folket trånger til at det onker som stender og som kunnjer samløyga. Og det det som Herren antar av de tryggvand, samkommer så innan. At vi liva såløys vi døya. Alt for ofta søker vi henda høymen, som vi nevnte i Johan. Vi er kallat til noe annet. Det er kallat til å være vaktamenn og at kunngjøre Guds nøye og hans er frelse. Så er det at folk kan høre hva det Guds år sier. Det er om at han som talar, att han talar som årgods, som Peter säger.
Måtte Herren signa det som vi da har hørst kvöld. Vi færer så nästa kvöld til langer ut i Dømrabøkene, og vi kommer så ikke at det bare vestner, og og det ræveligt å lese enden av Dømrabøkene. Helt øyelig. Og de første kapitlene i 4 Samuels bok, det helt forferdelig å lese hvordan det gikk Israel. Herre, vi takker deg for så løtende kvöld. Vi ber deg om at du skal signa året til dere, og ikke etter kvöld. Vi øyne kvöld som lustar, Herre. Vi har hans Jesus her, du er bare navnet. Amen. som frelser